Yeah, blow it. Of course, another one. Okay. Oh, one box noch drauf. Okay, bin zu hören. Let's go, you'll look at that. That's for sure. Jamen, jeg får jo det nu. Åh, oh, ja, vel.
Ja, det der siste var innom ved tannlegen. Ja. Så sa hun, ja, hun så i den der på dataskjermen at jeg hadde hatt det tidligere, og så skulle jeg søke opp i det, og så skulle jeg få time til høsten. Ja. Men jeg stikker opp til Kvinnesdal. Ja, kom an, dig. Ja. Thank you.
la guette révolte. Oui. Avec la meute. Man ska ju hoppa bort till grannar bara som för att man det tar ju. Jeg håper ikke dere blir irritert når jeg må stå her og svive og varme den opp. Åh, oh, det er han litt sånn... Jeg får heller så jukke han hit med sånn... Ja, men det gjør ikke du da. Ja, kom igjen. Det jeg skulle sjekke. Strivstoff. Nei, jeg måtte bare sjekke om jeg hadde drivstoff. Jeg har ikke noen tankmåler. Å nei, nei, det er jo litt... ja, nesten. Men jeg har jo reservetank hvis det skulle gå tom da. Du har noe bak i kofferten, holdt jeg på å si sånn.
Ja, det har jeg jo, men der er to posisjoner på tanken. Ok.
naturlig.
Ja, jeg sjekket tanken før jeg kjørte fra Kvinnestål, da var det en god del. Ja. Er det eller? Ja, visst. Ja, ja visst. Ja. Oi, den er oppblåst. Ja, så skal jeg bare åpne den opp full fart, altså. Ja, for jeg har ikke noe annet til å bli så opptatt. Nei, men jeg liker å gjøre det. Det var ikke så galt. Ja. Det var ikke så galt. Det var jo Arion og Johan. Åja, hva lever det? Jeg ville bare stikke innom. Nei, for jeg hørte bare at det høres ut som fjellene som startet opp. Så jeg skvatt jo opp og sprang ut, og så var det bare deg. Jeg trodde det var noen som skulle stjele den. Nei, først så stikker jeg ned på butikken og kjøper noe brød som hadde fogler jo. Men jeg må nok stå her og varme den opp bitte grann da. Jeg må nok sitte her grann og varme den opp bitte grann. Varme opptrykket? Ja. Men jeg får her så går den sånn Ja, men det må jo være vitt ut til å ruse her opp. Nei, det skal jeg ikke gjøre. Jeg har jo aldri det med biler eller hva jeg har kjørt til. Jeg... Det er jo bare med i gang med. Ja. Hvis du sier så. Hvis du må ruse den, så er det jo ikke. Jeg ruser den ikke. Overdriver bare. Det er bare. Thank you.
Jeg tror, der er køretaget på. Jeg skal prøve at huske det.
Thank you.
Thank you.
Hvor er det så, at det vandrer nu? Ja, ich habe ihn hitbar. Men var det dag? Det er for noget. Det er kumpe. Nej. Vi havde det på træffe, så jævla. Ja, før på træffe, så var det næsten. Eller er det, det er kogte. Det er ret sjæve, da. Ja. Og kan det røve først i morgen? Ja. Sidder du? Helvete, hvor længe har det været solen? Hæ? Det er inde i køkken. Ikke lukket solen længe.
De lå i toppboksene min hele tiden. Ja, den er jo kald. Da holder mat seg varmt i hvert fall. Nei, jeg skulle på å kjøpe noe med sin, og så hive på noe med sin, så jeg skulle være med, tror du. Den er større i denne, da. Den er jo godkjent der, og så der. Den er godkjent, og så er det, så er det sånne sipor over alt her. Jeg skulle gjerne være med, men... Det er ikke flytevest. Det er flytevest. Ja, det er det jeg mener. Ja, det er bare et toppbok... Bare legger meg på vagen og flyter inn. Det er bare så dreit for toppboksen min, vet du. Den er ikke, det er ikke lås på den. Det er defekt. Så her ligger der fem bensin og olje og alt mulig. Nei, det er faen ikke lås. Jeg ser på at du ikke låser på den nå. Jeg skal ta med bensin hjem. Hvis jeg skal låse den, så en hengelås skal jeg ha, sånn du har på syskrin ditt, eller smykkerin, og sånn er det. En sånn en liten hengelås, det er akkurat sånn syl. Du ser jo det. Det er sånn en hengelås du bare tar... Jeg tar litt på ferskvann denne båten her. Kjøpte den av Stig Eier. Det er jo sånn så liten lås, du kan bare ta skru igjen og knekke den opp. Ja, ja, ja. Det er uansett om du låser den, men det er sånn for forsikringen, ikke sant? Ja, ja. Så kan du bare ha en drikkelås? Ja, forsikring på båten. Da skal du bare ha sånn... Ja, så da skal du bare ha sånn drittlås, og så skal du si det at ja, det lå en sånn gullbar 24 karat opp til noen stjaler. Men du, har du lugget deg gjort det? Hva da? Du er jo her. Hva nå? Jeg har 280 kroner og skulle tanken på meg med denne bilen din. Bil? På Kjell. Du må ikke finne på å fylle på Kjell. Altså, slipper jeg også bro. Ja, ja, men jeg skal bare si at bare det egentlig ikke fyller på Shell. Ja, den tanken er med, men... For på Shell så er det E5 i... Fyller på 95. Den nærmeste inngangen. Står 95 grønn. Ja, jeg kan sikkert gjøre det. Ja, visst, faen. Bare fyller, så går du inn og betaler. Går det, da? Ja, visst. Herregud, det blir jo det daglig. Ikke daglig, men... Nå trenger noen bensin. Nå er vi ute her for første gang. Jeg synes det var koselig, men vi har med han Petter nå, så jeg må ikke bare sende han blant. Blir han for mye? Ja. Du kan bare betale etterpå, for jeg tror jeg tar et eget med kort. Ja, ja, ok. Har du noen ekstra mynter over? Jeg har fylt for 205. Ja, men betal etterpå, for det er det jeg skal ta. Ja, faen, det er bensin nå. Åh, så dårlig i magen. Åh, fytt i grisen. Ja, det er jo mye rundt på grønnelse. Det er god her. Ja, men det er gøy. Det er god å dusje. Alt kan dusje. Det er jo gratis. Bare stå i dusjen og... Jeg trenger ikke gå så langt. Ja, men hvis du har lyst til å komme igjen med, er det stødig i den nå. Det er do rett over der. Det er jo dusj. Ja, visst faen. Det er jo rett der. Nei, do der rett der. Det kommer ikke opp. Så skal jeg... Sett dem oppen hvis du må opp. Skal jeg gå hit nå og kjøpe og svente dere på her? Ja, ja. Ja, men betal etterpå, for jeg har ikke noe å ha det ordentlig. Ok, da sitter vi bare og kuler. Så fyller... Hvor mye for 200, cirka? 250, hva føler du så? Ja, greit. Jeg skal gå og gjøre det. Ja, jeg skal fikse det.
Ja, 95. Den brønne flere gange. Fjolsøv 95, ja, ja. Thank you.
Folk stirrer som fanken har kjørt med det kan og sånn. Fan, hva er det nå? Ja, det får fylle. Ja, da. Det ble sånn rundt 205. Skal dere hit til dere? Skal dere? Jeg må se opp telefonen, men... Vi tar den jeg kommer hit til dere hvis dere skal hit nå. Hva er her på nå? Skal dere hjem nå etterpå? Nei. Å nei. Nei, du fyller jo opp. Hæ? Du fyller jo opp nå. Ja, men jeg mente etter du fyller. Det skal vi gjøre, så ikke var det meg. Nei, jeg gud. Hadde dere kommet til Feder? Se om han kan fikse det med en lås nå. Hadde dere... Se, det er sånn nagle her, man. Så bare køber en der, en der. Og bare to hengelåsene. Ja. Så faen kjenner hengelåsene her til... Faen er det for jævla hår? Faen, så er det i syv tid. Det er jo ikke vits å ha låst, da. Vet ikke. Men det er sikkerhetsmessig, vet du. Ja. Nei, men jeg tror jeg... Hva ble det, sa han? Jeg må se opp telefonen etterpå, men... Jeg tenker når, når jeg kommer ut til dere etterpå. Hva tid da? Skal ikke dere hjem nå snart? Jeg er hjem nå, han er litt sykt på. Å ja. Han er litt sykt på. Å. Du er kjent da. Ja. Han er glad. Han kan ikke være nødt til å vinne med meg. Jeg ser den inn i naboen der han er bak støver. Skal se hvor mye. Hvem er Simon? Å ja. Nei, for jeg skal egentlig ha hjemme og taco om en time, du er derfor. Taco? Ja. Ja, ja. Kan vi ta i morgen? Ja, du kan komme innom i morgen. Hva er det i morgen? Det ble 252 kroner. 252? Bare vent litt. Jeg så ikke kronen, jeg bare, oi! Men... Nei, det er bare kronestykker. Han er bare selger du da. Ja, ja. Han er kjempe bil i morgen da. Kanskje. Eller skal vi komme til Greta? Ja, kommer vi grill da. Ja, jeg tenkte på hvis det blir bra vær. Skal vi bare kjøre rundt over der i morgen? Kom igjen da vi der. Ja, hvis det er fint vær. Ja, det må jo være det, for faen. For faen, må du nok til. Hæ? Ja. Nei, da stikker jeg bare hjemme igjen, da. Hæ? Nei, da stikker jeg bare hjemme igjen nå, da, så... ...slipper jeg å... Og... Nå har du hatt lås, men du må få lås på din øl. Ja, det er lås, men det funker ikke. Når jeg snur rundt, har ingenting som tar imot. Jeg har jo hengelås, jeg har ikke noe lønn. Ja, det er ikke så enkelt. Ja, ja. Vi fyrer jo da. Ja. Så er det ikke hjemme fredag, vet du. Ja, vi ser. Ja. Vi ser. Ok, ha det. Takk for hjelp. Ja, ingen problem.